Nå over til noe som ikke riktig så sprudlende. Som sikkert flere av dere som medlemmer av gruppa har fått med dere det siste, så har vi snakket litt om en bok som heter «Hopp da, så blir vi kvitt deg». Denne boka helt blodfersk. Den kom ut for kort tid siden, 2 uker siden, og en sterk og viktig bok om mobbing. Og vi så heldige å ha forfatteren og hovedpersonen her. Så velkommen til Tanja Wibelund og Tine Mari Lyngbø Mjåtveit. Velkommen. Tusen takk. Takk. Hopp da, så blir vi kvitt deg. En bok om mobbing heter boka. Og dette en flott bok. Nå skulle jeg hatt den her og vise den frem selvfølgelig, men dere skal få se den etterpå. Det en sterk mobbehistorie om Tine, men det også mye, mye mer. Jeg føler at du belyser tema mobbing fra alle sider. Mobbeoffere, mobberne, skole, foreldre, søsken, pårørende, absolutt alle. Og ekspertene. Du forsøker å forstå mobbing, tenker jeg. Du belyser fra alle sider hvordan det oppstår og hvorfor det så viktig å bekjempe. Den boka her, den ga meg mange tanker. Det var en skikkelig tankevekker. Og da lurer jeg på, hvordan kom den boka her til? Det var jo nettopp det som startet det litt hos meg også. Alle disse tankene. Og etter å ha jobbet som journalist i VG i mange år, så har jeg vært borte i mange vonde historier om mobbing. Og Tines historie jo en av de. Og ordene «hopp da, så blir vi kvitt deg», var det mobberne sa til Tine da hun satt på taket av et kjøpesenter etter mange år med mobbing og orket ikke mer, ville ikke leve mer og ville hoppe ned fra taket. Og mobberne sto bak Tine, og i stedet for å si unnskyld eller si bare dropp deg eller kom så går vi ned eller noe, så ropte de i stedet hopp da, så ble vi kvitt deg. Og den historien gjorde veldig inntrykk på meg. Og fikk meg til å lure på hvorfor det så vanskelig å bli kvitt mobbing som har vært så omfattende i så mange år. Og samtidig som det har vært mye mobbing i Norge, så har det også vært veldig fokus på det med mobbemanifester og kampanjer og mye skolearbeid uten at det har blitt noe mindre. Så jeg satt meg vel egentlig ned, ringte Tine, spurte om hun kunne være interessert i å fortelle sin historie. Noe hun veldig, veldig, veldig gjerne ville gjøre for å vise alle andre offre hvordan det oppleves, og for å være en trøst og for å gi litt råd. Så det var liksom den nysgjerrigheten. Hvorfor det så vanskelig å gjøre noe med? Så parallelt med å fortelle Tines historie, så det også ganske mange eksperter, da, forskere og mobbeeksperter og psykologer som forklarer noe om hva som skjer hos oss når vi mobber, og hva som skjer hos oss når vi blir mobba. Det nesten som en håndbok. Det nesten som en håndbok, og samtidig så det et dokument i hvordan mobbing oppstår i ungdomsmiljøet, fordi i Tines klasse så var det ganske mange som ble mobba. Fordi når jeg skrev om Tine, så hadde jeg lyst til å se på Tine gjennom andres øyne. Ikke bare en offers historie som hun forteller selv, for den ofte vond og ofte subjektiv. Så jeg tenkte, kan jeg se på Tine gjennom hennes foreldre, søsken, kjærester, venner, klasseledelse, alle rundt Tine da. Og der dukker det opp ganske mange offre, og så det 4 jenter som egentlig som ikke selv skjønte at de mobba, og der tror jeg nå er kjernen ligger, fordi det ikke alltid de som mobber skjønner selv at de gjør det, men de har en makt da, som de kanskje ikke helt bevisst, som de er fornøyd med og tilfreds med, fordi i den alderen så det, for da var det ungdomsskole særlig, det viktigste å bli likt, og for de som da populære, så tar det ikke så mye hensyn til de som står utenfor, og så oppleves det veldig vondt for de som står rundt da. Men Tine, jeg synes det utrolig tøft av deg å bli med på det her prosjektet da. Først så stilte du deg opp i VG i en sånn reportasje. Dere hadde en serie med ja, der du belyste ulike mobbehistorier. Ja, reportasjeserie 2011. Ja. Mm. Var det vanskelig å åpne deg for Tanja og fortelle hele historien? Nei, det var jo ikke vanskelig å åpne seg for Tanja. Hadde du da, var det første gangen du fortalte historien din da i VG og til Tanja etterpå, eller hadde du klart å fortelle det til noen tidligere?
Det var vel da jeg åpnet meg. Så du kom ut, du fortalte egentlig ganske sent du da, om ja. Mobbehistorien din. Ja. Mm. Og dette har foregått i mange, mange, mange år. Ja, da pågikk det enda. Ja. Og det gjør det vel egentlig i dag også. Det gjør det egentlig i dag også. Ja. Mm. Det en utrolig sterk historie om Tine sitt liv, helt fra hun var liten, og til og med etter at hun selv stiftet familie. Veldig, veldig sterk historie. En annen ting som jeg tenkte på, at dere har ikke vært redde for å navngi, altså dere sier hvilken skole det var, hvilke årstall, og liksom, det helt konkret, det ingen tvil om... om hvilken skole eller hvilken periode det dreier seg om. Har dere fått noen tilbakemeldinger på det nå etter at boka har blitt utgitt? Vi har fått litt tilbakemeldinger fordi det fire jenter i det ungdomsmiljøet som ble oppfattet av veldig mange som mobberne. Og de fire er også intervjuet i boka, så de forteller alt om hvordan de så det fra sin side. Og de nok ikke helt fornøyd fordi de har nok ikke sett hvor ille det har vært mm. men samtidig så er det ikke noe som feil men for dem så har det vært vondt å se ja, da, hvor hardt dems oppførsel har rammet for det, fra dem side så var det ikke så bevisst mm. men det har vært viktig også å navngi og også skoleledere, rektor og alle mobbeoffere har stått frem med navn og det tror jeg med på å skape veldig sånn troverdighet da Og det veldig sånn typisk norsk ungdomsmiljø, mm. med alle de rollene som man har i en klasse. Så, Men hvorfor sa du fra sent, Tine? Det var vel fordi at mobberne hele tiden gikk og sa til meg at jeg var en sutt unge og det noe andre. Og da ble det til at jeg ikke turte å si noe til min mor og min far, fordi at jeg var redd for å få bekreftelse om at det var en sutt unge. Ja. Det var bare jeg som trodde at jeg ble mobbet. Så... Mm. Det også belyser du fint i boka, tenker jeg, at det ikke mobbeofferets feil. Mm. Det tror jeg og det veldig viktig poeng til det. Ja, det absolutt det viktigste budskapet. At det ikke de som blir mobba, det ikke dem skyld at de blir mobba. Men ofte så det mobberne også som har problemer. Mm. Så jeg tenker at i en mobbesak, så det viktig at man tar hensyn egentlig til begge parter, at man kommer til bunns i hvorfor mobberne også gjør det. Men det å si fra kjempeviktig. Og Tine bar på det lenge, og det helt typisk, og det sier boka ganske mye om. Fordi sånn som hvis Tine forteller noe i boka at jeg følte at det var min skyld at jeg ble mobba, så kommer det forskere inn og forklarer at nei, det var ikke din skyld, og så forklarer de hvordan ting henger sammen. Da. Så det noe med... Men det jeg skulle si var at... det å ikke si fra det veldig mange som ikke gjør. Mm. Fordi man skammer seg. Fordi man tenker at hvis jeg sier det høyt, så blir det sant. Mm. Og da det flere som mobber meg, eller da skjønner jeg at mobberne har rett. Mm. Eller sånne litt ulogiske tanker egentlig da, som helt normale. Men av alle de som forteller sin historie i boka, så det store forskjeller på livskvaliteten til de som sa fra, og de som ikke sier det fra. Og det viser forskning også. At de som ble mobba i sånn 15-16 års alder, og ikke sa fra om det, de sliter mye mer i voksen alder når det blir sånn 26-27 år. Sliter med de tingene som vi kanskje skjønner lett, som er sånn sosial angst og psykiske problemer, men også i parforhold. Sliter med å bli sammen med noen, og hvis de først blir sammen med noen, så sliter de i forholdet. Og sliter med i arbeidslivet. Mm. Så det å si fra kjempeviktig. Mm. Det får langvarige konsekvenser. Mm. Men du sier også noe som i boka di som gikk veldig inn på meg, dette her, at vi på et visst punkt noen ganger så aksepterer vi på en måte at noen blir mobba. Ja, og det vel kanskje noe av det jeg ble litt overrasket over. Jeg vet ikke om det kanskje litt sånn, ikke selvfølgelig, men jeg visste det i hvert fall ikke. Men etter å ha snakket med veldig mange psykologer og fagfolk som har jobbet med mobbing et helt liv, da, så sier de at det er så mange som, at vi har en sånn aksept i oss, alt for mange, som vi aksepterer mobbing. Hvis du har et barn som kommer hjem og forteller at den og den blir mobba, så tenker vi nesten sånn instinktivt, ja, men det ikke så rart, fordi han jo litt rar. Ikke sant? Og dermed så legger vi skylda på offret, mm. og det gjør vi alt for ofte. Og dermed så går vi videre, aksepterer det, fordi det gjelder ikke vårt barn. Vårt barn har noen å leke med, og da du på en måte fornøyd, da. Mm. Og så bare trekker du på skuldrene og aksepterer det, og så er det greit. Skremmende tanke. Mm. Vi må gå litt inn i oss selv og
føle litt på den. Men hva det vi vi voksne da kan hva det vi kan gjøre liksom i rollen vår som voksen overfor barn? Det aller viktigste jo selvfølgelig å lære bort gode holdninger, fordi de fleste som mobber har lært det hjemmefra. Og samtidig så det, men så sier også forskerne at av og til så hjelper det nesten ikke om du kommer med veldig god bagasje hjemmefra, fordi i skolegården så det liksom et helt annet spill da. Så glemmer du litt det du har lært for å bli akseptert og for å være inne i den gode sirkelen. Så det like viktig hva lærere og skoleledere gjør, og ikke snur ryggen til, som alt for mange gjør, selv i dag. Så det å lære gode holdninger, selvfølgelig, og det å inkludere også de barna som kanskje ikke virker som mobbeoffere, men som kanskje er mer alene. Litt stille og forsiktig, kanskje. Ikke sant? Mm. Og så var det en tidligere kollega av meg som fortalte det der begynner i barnehagen. Det var alle jentene i barnehagen, 5 år gamle, hadde avtalt dagen etter så skulle alle ha på seg sånne rosa strutteskjørt. Og de hadde sagt fra til alle unntatt en jente. Mm. Og hun kommer i barnehagen og har på seg vanlige bukser og genser og kjempeleise. Og har dere avtalt å ha på strutteskjørt i dag? Og da er det viktig at foreldre på en måte snakker sammen og sørger for at alle er inkludert. Da. Og det ikke sikkert at det oppleves som en veldig stor sak for foreldre, men det veldig stor sak for det lille barnet. Du hadde jo en veldig god familie. Du hadde egentlig ingen grunn til å være redd for å si fra hjemme. Nei. Nei. For dine foreldre skjønte ikke at du ble mobba. Nei. Du skjulte det godt. Ja, de trodde jeg var skulkesjuk og lat. Og... Ja. Men... Så var det mye mer alvorlig enn det. Ja. Mm. Det jo heller ikke uvanlig. Nei, det også jo helt, helt vanlig. Men det jeg også vil si at det viktig at foreldre gir barna sine god selvtillit. Mm. Det tenker jeg det aller viktigste. For uansett i mange situasjoner så kan man komme ut for utestenging eller andre former for mobbing. Selv om man har lært selv at man ikke skal mobbe. Men da det bare viktig at du tror på deg selv. For det viktig å aldri miste den troen. Mhm. Det skjer jo mye rundt mobbing, altså den konserten her i dag, flere aviser har hatt sånne kampanjer der det har belyst ulike historier, og så det jo talen til både statsminister og kongen. Men det nok, eller det noe du på en måte, noen tiltak du savner? Ja, nei, det jo helt åpenbart. Nå har jo regjeringen sagt at mobbing en av de viktigste sakene de har på bordet sitt i år, så vi får jo virkelig håpe at det ligger noe i det den gangen her. Men så blir det veldig spennende å se hva som skjer i mars, for da det jo, regjeringen har jo oppnevnt et sånt utvalg som heter Djupedalsutvalget, som har sittet ganske lenge nå og lagd en rapport med verktøy som regjeringen skal kunne bruke i kampen mot mobbing. Sterkt fokus på det. Bedre skolestruktur. Muligens et eget mobbetilsyn. Muligens bøter hvis skolene ikke følger opp. Mm. Mange sånne helt konkrete ting. Mm. Mm. Så kan en at 2015 et godt år. Ja, det får vi tro. Det i hvert fall mange som kjemper for at det skal bli det. Tusen hjertelig takk for at dere kom. Boka den blir til salgs ute på et bord ute i foyeren her når du går hjem. Ellers den selvfølgelig også til salgs i bokhandler eller på nett. Så benytt anledningen. Det en knallfin bok. Den ikke vanskelig å lese, selv om det en del som fagstoff inn. Og det en gripende flott historie. Og tusen hjertelig takk, Tine, for at du har delt din historie. Og så håper jeg boka hjelper deg videre nå. At du blir kvitt disse her mobberne. Ja. Lykke til videre, og tusen takk for at dere kom. Takk for at du kom. Jeg vil jo bare legge til at den boka burde ha gått inn i skoleverket. Alle burde lese den og lære av den. En fantastisk flott bok.